det vil definitivt ha en positiv innvirkning for oss i Start, men ikke minst for hele Sørlandsfotballen. Det betyr ikke så mye for meg om det er Jerv eller Vindbjart eller Fløy som hadde rykt opp, men det er viktig for oss at vi får ett lag i Adeccoligaen. Vi har på en måte ikke hatt det nivået, altså et lag i første divisjon på mange år her lokalt, og det er viktig for rekruttering av nye tippeligaspillere til Start.